Hei, folkens. Nå har jeg skrevet et nytt innlegg på harmoniskhest.no. Denne gangen så har jeg tatt for meg hestens synssans, altså hvordan hesten opplever sine omgivelser. Hesten har jo en annerledes synssans enn det vi mennesker har. Hesten har jo øynene plassert ute på siden av hodet, mens vi mennesker har øynene samlet foran på hodet. Det er også andre forskjeller, som blant annet hvor lang tid hesten trenger på å justere synet sitt når den går fra et sterkt sollys ute til inn i en mørk stall eller en mørk henger. Hvor lang tid den trenger på å fokusere blikket sitt på et objekt. Hvordan den deler jo opp synet sitt. Den kan ha et biomolekulært syn. Håper jeg sa det riktig. Det er når begge øynene fokuserer på én ting. Men så har den jo også den monokulære synssansen, holdt jeg på å si, når den bare kobler inn ett øye. Den kan se nesten 360 grader rundt. Den har en blindsone under nesa og rett bak skallen, over ryggraden og bak rumpa. Men dette er bare bitte litt av det som jeg har skrevet om i artikkelen, så jeg håper at du har lyst til å gå inn og lese. Bli litt mer informert og øke din forståelse for hvorfor hesten gjør som han gjør i forskjellige situasjoner når da synssansen er koblet inn.